Norske melkebønder har en travel hverdag med mange oppgaver. Tine Bedriftsstyring Plus gir deg oversikt og kontroll, slik at du frigjør tid til annet. Den nye mobilassistenten i Plus gir deg tilgang på Plus-verktøy, der du er. Du kan enkelt registrere data, eller få opp alle registreringer som er gjort på ett dyr. Glem gule lapper. Gjøremålslisten husker for deg. Brunst, inseminering, drektighetskontroll, kalving og avsyning. Bli plussbonde du også, og få mer tid til overs.